Hei, det er Sander, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag skal jeg snakke om Deep Impact fra 1998, registrert av Mimi Leader, og har med seg Tia Leoni, Robert Duvall, Morgan Freeman og Elijah Wood. Og Steven Spielberg er eksklusiv produsent på denne filmen her. Tia Leoni spiller den journalisten som får greie på hva som er i ferd med å skje, da. Det er en komet som er på vei mot jordklonen, og myndighetene vil forsøke å ødelegge denne kometen da, før den treffer jorden. Så det blir planlagt at det er en romferge da, som skal dra fra jordkloden til verdensrommet da, for å finne kometen og ødelegge den før den når jorden. Og jeg synes Deep Impact fra 1998 er en veldig god katastrofefilm. Ikke den beste katastrofefilmen jeg har sett, men den er veldig god. I den forstand at den er mer dramatisk, den utdyper mer karakterer, og vi kommer med på innsiden av karakterer enn det vi gjør i vanlige katastrofefilmer. Her så er det ikke så mye action, det er mer prating, og vi kommer med på innsiden av det menneskelige aspektet da, av karakterene. 2 måneder etter at denne filmen har kommet ut, så kom Armageddon ut. Armageddon gjorde det bedre på box office enn denne filmen her, fordi at Armageddon var mer actionfylt film, mens denne filmen her var mer dramafilm. Altså, begge disse filmene har fått anerkjennelse, men Armageddon fikk mer anerkjennelse i den forstand av at den gjorde bedre på kino. Mens denne filmen ble rost av forskere på grunn av vitenskapelige forklaring da, som ga mening da, på en måte. Musikken av filmen her er av James Horner. Jeg synes han gjør en veldig fin musikk i denne filmen her. Stemningsfull musikk, dramatisk. Og Elijah Wood spiller i denne filmen her, og han ble jo mer kjendis når han ble med i Ringenes Herre-filmen. Men der så spiller han kjæresten til en jente da. Han gjør virkelig en god jobb med denne filmen her. Morgan Freeman spiller ganske godt, jeg synes jeg. Han spiller jo presidenten faktisk av USA. Og jeg må si at han gjør veldig god opptreden som president. Han holder jo tale for forsamlingen, foran TV-kanalene, og er veldig troverdig når han snakker om hvordan de skal løse denne situasjonen da. Og jeg må si at han er ganske troverdig som USAs president. Han gjør en god tolkning av den rollen, synes jeg. Og han gjør det på en god måte. Jeg må virkelig si at dette er en god film, altså. Dette er ikke en dårlig katastrofefilm, på noe som helst måte. Så jeg liker veldig godt denne filmen her, da. Filmen varer vel cirka 2 timer, men det er en dramafilm. Det går litt sakte, pacinga. Ja, ikke så bra, men det er jo en mest dramafilm, da. Man kan liksom ikke rushe gjennom karakterene og plotte. Det må ta seg tid med karakterene, det er det denne filmen her gjør. Ta seg tid med karakterene, og plotte skjønner vi jo, men liksom pacingen tar seg tid med karakterene, og det er det jeg liker litt med filmen her, at det tar seg tid med karakterene, med rollefigurerne, får tid på skjermen, og hver karakter får screentime gjennom filmen her. Så jeg liker godt dette konseptet, og jeg liker at filmen tar seg tid med karakterene. Så alt i alt så er dette her en god film, synes jeg. En veldig god katastrofefilm. Ikke den beste for øvrig, men denne filmen her får en sterk 7 av 10. Deep Impact er ikke den beste katastrofefilmen jeg har sett, men det er en veldig god en. Så ja, hvis du likte denne videoen her, gi en like. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det enda. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!